Og så inn på stadion med god fart. Og Lyn er, og Lillehammer er nærmest. Det er bra stokk, han har kjempet seg tilbake. Nå klemmer han til ut av svingen her, og da blir det noen meter. De prøver fortvilet å henge med, men det er ikke en mulighet til å henge på Northug når han setter opp det kjøret der. Vi ser om han klarer å orke resten av bakken nå. Må ha med paddlinga opp her hvis det skal holde. Vil ikke ha med noen inn på oppløpet i løsningen her. Tar ingen sjanser å kjøre fra bånd helt opp til toppen for mange, mange meter. Dette blir gull til Strindheim. Det er slik vi ønsker å se Petter Northug under OL-dagene i Sotsji. Og fløy av bakken, titter seg tilbake og ser på skaden han skapte. Ja, det er mange meter. Han skaper en enorm fart der på kort tid, Petter, og parkerer jo resten av NM-feltet. Og det så ut som spurten han stemte veldig bra til den bakken. Men bak her er det ingenting som skiller. De er akkurat like gode i den bakken. Byåsen, Lillehammer og Lyn. Og holdt på å falle der, Lillehammer. Ensom inn på oppløpet, slipper å spurte de siste 100 meterne. Men hvem tar sølv og bronse her? Gikk for fullt i 300 meter, det var nok, og spurten bak der er i gang om de andre medaljene. Det er Lyn ute til venstre, og så er det Byåsen i midten. Her spurter Holund, gullet går til Strindheim. Etter en fantastisk etappe av Northug, så blir det Byåsen eller Lyn. Og kanskje stjal Lillehammer faktisk bronsen. Holund traff ikke helt der. Virker som Byåsen kom veldig bra fram der. Myrmæl Helgestad holdt farten på oppløpet. Undre på medaljen glapp for Lyn her. Jeg lurer på det. Han fikk ikke strekt fram foten heller.